I'm losing my breath with you. Something in the way you fake the truth. Jeg heter Kimli Dahle, jeg 23, kommer fra Molde, og jeg bor i Malaga. Hvis jeg skal beskrive meg selv, jeg er eventyrlysten, reiser jorda rundt, jeg er veldig ambisiøs sammen. Jeg er min egen sjef innenfor markedsføring og sosiale medier. Hvis du spør mamma, sier du være smarte, skoleflinke og uskyldige. Spør du det beste vinner, så da kan det være mye rart. Da jeg vokste opp, så var det egentlig ganske tungt. Jeg har ikke labelet meg selv på en måte, men jeg vil si jeg er biseksuell, men homofil. Så du da vokser opp, og du er liksom nærmere klassen. Du føler ikke at du har så veldig mange venner. Du føler at du kun spiller fotball med guttene. Men du vil jo også ha dere båndene til jentene, men de skremte meg jo. Jeg kom jo ikke ut til meg selv før i 2018. Jeg har jo hørt også at etter jeg kom ut, så jeg fått en sånn glød. Følte jeg kunne være mer meg selv. Jeg var ikke liksom den lukka personen med dere skalle over, ikke sant? Jeg følte at jeg på en måte fikk klekt opp det som en slags sommerfugl. Jeg vet ikke om jeg kan si det her, men jeg har en IQ på 133. Så jeg bruker å liksom ligge 10 steg foran, da. Taktikken min her inne er å holde litt igjen. Ikke vise at jeg har en IQ på 133. Så plutselig så bare glimte til med et litt ekstra.